La oss diskutere om temaet Women's Rights in Islam. I henhold til Oxford-ordboken har kvinners rettigheter juridiske, økonomiske og sosiale rettigheter lik mennens. Før vi ser på kvinners rettigheter i islam, må vi legge til side de moderne kategoriske uttalelsene om hvordan et liv skal ledes av kvinnene. Du må sjekke intellektet ditt før du tror på hva andre sier. Fordi tankene våre ofte kommer på villspor. Som det var en tid da store forskere på den tiden trodde at månens lys var sitt eget lys. Men nå vet vi at månens lys er det reflekterte lyset fra solen. Tilsvarende, hvis du legger din konklusjon av hvordan media for det meste skildrer kvinners rett i islam. Det er en mulighet du kan føle at kvinners rett i islam er underlagt. I dag er 20–25% av verdens befolkning muslimer. Noen muslimske samfunn er i nærheten av islams lære. Mens noen muslimske samfunn er langt borte fra islams lære. Så hvis en person vil dømme kvinnens rettigheter i islam, de bør ikke bedømme det ved å se på hva muslimer gjør eller hva det muslimske samfunnet gjør. De bør bedømme det ut fra de autentiske kildene til islam. De autentiske kildene til islam er Koranen og den autentiske hadithen. Koranen er den siste åpenbaringen av Gud. Den autentiske hadithen er læren til islams siste budbringer profeten Muhammad. Nå skal vi se på kvinners rett i islam basert på de ovennevnte autentiske kildene. Jeg har bredt delt inn temaet om kvinners rettigheter i islam i 6 kategorier. Første, kvinners åndelige rettigheter i islam. Andre, kvinners økonomiske rettigheter i islam. Tredje, kvinners sosiale rettigheter i islam. Fjerde, kvinners utdanningsrettigheter i islam. Femte, kvinners juridiske rettigheter i islam, og sjette, kvinners politiske rettigheter i islam. Det er flere vers i Koranen og i de autentiske hadithene for å forklare disse kategoriene i detalj. Men for å gjøre det lett å forstå vil jeg prøve å forklare hver kategori med bare ett eller flere vers. Først skal vi se på kvinnens åndelige rettigheter i islam. Paradiset er bare ment for menn er en vanlig misforståelse blant ikke-muslimer om islam. Denne misforståelsen kan lett avklares ved versene i Koranen. Sura Nisa kapittel nummer 4 vers nummer 124 sier: Hvis en mann eller kvinne har tro og gjør gode gjerninger, de vil helt sikkert komme inn i himmelen, og det skal ikke gjøres noe urett mot dem. Ved å lese versene ovenfor får vi vite at de åndelige pliktene til menn og kvinner i islam er de samme. Så som en kvinne er det hennes rett å gå inn i paradis ved å tro på Allah og gjøre gode gjerninger. La oss nå se på kvinnens økonomiske rettigheter i islam. I islam er en kvinne økonomisk sikker. Før ekteskapet hennes er det farens og hennes brors ansvar å passe på henne.
Etter ekteskapet er det hennes ektemanns og sønnens ansvar å passe på henne. I Sura Nisa kapittel nummer 4, vers nummer 34 er det nevnt. Menn er kvinnens vaktmester og deres ansvar for å støtte dem økonomisk. Videre, Sura Nisa kapittel nummer 4 vers nummer 4. Sier, gi til kvinnene du skal gifte deg med, en medgift som gave. Under ekteskapet vil bruden motta gave i form av penger eller besittelse fra brudgommen. Navnet på denne gaven gitt av brudgommen kalles mar. Videre har en kvinne lov til å arve i islam. Detaljene er nevnt i Sura Nisa kapittel nummer 4 vers nummer 11 og 12. Og kvinner trenger ikke bruke sin andel av arvet formue eller pengene de tjener på familien. Fordi det er mannenes ansvar å ta vare på dem økonomisk. Derfor er kvinnene i islam økonomisk sikre. Det er også visse regler som kvinner bør følge hvis hun vil tjene penger på å jobbe. Men det er et annet tema. Så som kvinne er det hennes rett å få økonomisk hjelp av mannen. La oss nå se på de sosiale rettighetene til kvinnene i islam. Jeg har videre delt de sosiale rettighetene til kvinner i islam i 4 underkategorier. Første datterens rettigheter i islam. Andre kona sine rettigheter i islam. Tredje morens rettigheter i islam, og fjerde søsterens rettigheter i islam. Først skal vi se på datterens rettigheter i islam. Sura An-Nahl kapittel nummer 16, vers nummer 58 og 59 sier: De som tror at fødselen av et kvinnelig barn er en skam, eller de som tenker å drepe henne, deres dom er ond. Det er en autentisk hadith i Sunan ibn Majah hadith nummer 3670. Der sa profeten Muhammad, enhver mann som oppdrar 2 døtre med kjærlighet og hengivenhet, skal gå inn i paradis. Så som datteren har sin rett til å bli oppdratt med god omsorg og hengivenhet av foreldrene. Nå skal vi se på kvinnens rettigheter i islam. Sura Nisa kapittel nummer 4 vers nummer 21 sier: Ekteskap er en hellig kontrakt mellom mannen og konen. Og ifølge Sura Nisa kapittel nummer 4 vers nummer 19. Tillatelse fra bruden er obligatorisk for ekteskapet. Videre sier Sura Nisa kapittel 4 vers nummer 19. Behandle din kone med vennlighet, selv om du ikke liker henne. Så som en kone er det hennes rett å bli behandlet som en lik livspartner av mannen sin. La oss nå se på morens rettigheter i islam. Sura Isra kapittel nummer 17 vers nummer 23 sier: Ikke engang si uff til foreldrene dine. Videre, i Sura Anam kapittel nummer 6 vers nummer 151 sier: Vær snill med foreldrene dine. Det er en autentisk hadith i Bukk og Vilhad hadith nummer 3106.
Der har profeten Muhammad sagt, paradiset ligger under føttene til din mor. Så som moren har sin rett til å bli behandlet med mer kjærlighet og medfølelse av barna sine. La oss nå se på rettighetene til en søster i islam. Surat Aba kapittel nummer 9 vers nummer 71 sier: De troende menn og kvinner er støttespillere for hverandre. De bør oppmuntre hverandre til å gjøre gode gjerninger, betale zakat, faste og adlyde Allah og hans sendebud. Og de bør også oppmuntre hverandre til å forby ondskap. Det betyr at selv om de troende mennene og kvinnene ikke er i slekt med hverandre, bør de sosialt støtte hverandre som en bror og søster. Så som søster er det hennes rett å få sosial støtte av broren. La oss nå diskutere kvinners utdanningsrettigheter i islam. Den første veiledningen som Allah avslørte for hele menneskeheten i Koranen, handlet ikke om salah eller veldedighet eller faste. Men det handlet om ikra. Ikra betyr å lese, å forkynne, og gjenta. Koranen sier dette i Sura Ikra kapittel nummer 96, vers nummer 1. Så første veiledning gitt av Allah i Koranen var det å lese. Det var ment for både mann og kvinne. Videre sier en autentisk hadith fra Ibn Moya hadith nummer 224. Det er obligatorisk for enhver muslimsk mann eller kvinne å skaffe seg utdannelse. Og hvis vi leser Sahih Bukhari, får vi vite at profeten Muhammad viet spesiell tid til å utdanne bare kvinnene. Han sendte også sahabas for spesielt å utdanne kvinnene. På grunn av dette er det til og med i løpet av dager av uvitenhet flere eksempler på store kvinner som var lærde. Det beste eksempelet er Aisha bint Abi Bakr. Hun har lært mer enn 88 forskjellige forskere og mer enn 2210 hadiths er fortalt på hennes autoritet. Et annet eksempel er Salma, som ble ansett som den mest intellektuelle kvinnen og lærte kvinnen. Et annet eksempel er Fatima bint Qais, som ble ansett som en svært kunnskapsrik kvinne. Et annet eksempel er Safia, som ble ansett som den mest intellektuelle kvinnen. Et annet eksempel er Sulaim, som ble ansett som en autoritet og som en intelligent kvinne. Et annet eksempel er Syeda Nafisa, som lærte mange forskere, inkludert Imam Shafi. Et annet eksempel er Aisha bint Sa'd ibn Abi Waqqas, som lærte mange lærde inkludert Imam Malik. På den tiden ble folk sjelden utdannet. Men likevel i islam så vi flere eksempler på kvinner som var store lærde. Så som kvinner er det hennes rett å få utdannelse av foreldrene, brødrene eller vergen. La oss nå diskutere kvinnens juridiske rettigheter i islam. I islam er lovlig menn og kvinner like. Ifølge lov om likhet kjent som qisas, nevnt i Surah Bakara kapittel nummer 2 vers nummer 178 og 179 sier: Straffen er den samme for begge for samme forbrytelse.
For eksempel, hvis en mann dreper en kvinne, blir mannen dømt til døden, og hvis en kvinne dreper en mann, blir den kvinnen dømt til døden. Videre, Sura Maid kapittel nummer 5 vers nummer 38 dager. Hvis en tyv er bevist skyldig, enten det er en mann eller kvinne, bør hånden deres kuttes av. Videre sier Sura Nur kapittel nummer 24 vers nummer 2. Hvis en utukt er bevist skyldig, enten det er en mann eller en kvinne, skal de få 100 pisker som straff. Videre indikerer Sura Bakara kapittel 2 vers nummer 282. Kvinner har rett til å være vitne. Videre sier Sura Nur kapittel nummer 24 vers nummer 4. Hvis noen legger an påstand mot en kvinnes kyskhet og beskjedenhet og ikke bringer 4 vitner, gi dem 80 pisker som straff. Slik beskytter islam verdighet til en kvinne lovlig. Så som kvinner er det hennes rett å være verdig og behandlet likt av loven. La oss nå diskutere kvinnens politiske rettigheter i islam. For å forklare den politiske autoriteten til kvinner i islam, vil jeg fortelle en hendelse som skjedde under regimet til Umar som var islams andre kalifat. Det er nevnt i Musannaf Abda el-Razak 10420. Under en diskusjon om Mar i Mashiden. Umar ba kvinnene om ikke å kreve Mar i veldig stor mengde av mennene for ekteskap. På den tiden protesterte en dame fra Mashidens siste rad mot dette. Og hun henviste til Sura Nisa kapittel nummer 4 vers nummer 20. Og hun spurte, når Allah ikke har satt en øvre grense for Mar, hvorfor skulle Umar be dem om å plassere en øvre grense? Apostrof. Etter å ha hørt dette, var Umar det andre kalifatet i islam enig i det han sa var galt og trakk umiddelbart uttalelsen. Fra eksempel ovenfor kan vi se at en vanlig kvinne fra siste rad i Mashiden motsatte seg brudd på konstitusjonen, og det ble umiddelbart erkjent. Så som kvinner er det hennes rett å presentere sin mening for herskeren. Så langt har vi sett alle kategoriene angående kvinners rettigheter i islam fra de autentiske kildene. Ovennevnte diskusjon var en kort forklaring på kvinners rettigheter i islam. Nå ville du ha innsett at kvinner i islam har mange privilegier. Som menn og kvinner er forskjellige fysiologisk, psykologisk, biologisk og fysisk. Basert på disse forskjellene har Allah satt plikter for dem. Noen plikter er identiske, noen plikter er ikke identiske. I noen plikter har menn mer fordel, i andre har kvinner mer fordel. Derfor gir Allah samme plikter og forskjellige plikter til menn og kvinner, avhengig av deres likhet og forskjell. Slik at de kan leve sammen i harmoni og fred. Det er grunnen til at du analyserer kvinners rettigheter i islam basert på Koranen og autentisk hadith.
Du er logisk enig i at kvinnene i islam de er beskyttet, og at de ikke blir underlagt. Måtte Allahs fred og barmhjertighet være over alle personene jeg nevnte ovenfor. All ros er til Allah som er Herren over alle verdener.